God dag til noen av dere som vil høre McDonald's podcast om vietnamesisk tradisjon matkanal. I dag 6. april 2023 er det påske i Norge. Dagens høytid er kjent som skjær torsdag. Det så trist ut ute, uten skyer, uten regn og uten sollys. Snø er fortsatt mye i bakgård. Klokken er 11 på ettermiddagen, og klimaet er relativt varmt med 1 grad celsius. Plutselig savner jeg min avdøde far. Faren min like alltid lagte pH etter han og nudlemetoden. Da faren min var levde, kokte han ofte pH på høytidene, for på den tiden var far fri fra jobben, da har han tid til husarbeid, inkludere matlaget. På den tiden ringte faren min alltid til oss, når han var ferdig med lage mat pH. Når jeg var ferdig spist en bolle pH, som min far kokte, stilte han alltid spørsmålet, er det godt? Jeg svarer alltid, kjempegodt. Munnen min sier det, men tankene mine var sammenlignende rettene pappa og mamma vanligvis lager. Jeg har alltid likt matlaging og krydra mat fra min far, mer enn mammas matlaging. Fordi min fars familie kom fra Nord-Vietnam. Min mors familie kom fra Midt-Vietnam. Min mor kom fra Midt-Vietnam, derfor hun er alltid lager mat med mye av SAL i maten. Jeg anbefaler de som har nyre sykdommer, må redusere deretter mengden salt i mat, eller salte retter. Jeg har lyst på PH Bo, tilberedt på Hanoi-måten, som alltid min far pleide lage Emma, til å mate oss, da han levde. Jeg elsker pappa veldig høyt. PH Hanoi er en kjent rett fra Vietnam, og er elsket av mange mennesker. Det kan sies, det blir enda deiligere når du lager mat hjemme for familien. Biffen er søtt og næringsrikt, nudlene er seg og seg, sammen med den rike buljongen, blandet med duften av urter. Apropos det, jeg er allerede sulten, ikke vent lenge, la oss gå på kjøkkenet for å gjøre det akkurat nå. Slik tilbereder du deilig biffnudelsuppe med en fyldig buljong. Det må sies at PH er en god rett og ganske enkel i bearbeiding. I dag deler jeg denne enkle måten å lage PH på, og la oss gå på kjøkkenet for å lage det med en gang. Innholdsfortegnelsen. 1. Vi introduserer Hanoi Biff Nudelsuppe. 2. Sammenlign Hanoi Biff PH og NAM din biff nudelsuppe. 3. Instruksjoner om hvordan du lager biff nudelsuppe med Hanoi-stil. Hvordan lage Hanoi PH med krydderpakker? 4. Hemmeligheten bak å lage deilig Hanoi biff nudelsuppe. 1. Vi introduserer Hanoi biff nudelsuppe. Hanoi biff nudelsuppe ble først dukket opp under den franske kolonitiden. PH Hanoi er kjent gjennom formen av PH Burden. PH selgere som rusler med stemmene rungende i de små gatene. Det ble en gammel skjønnhet av Hatan på den tiden. For øyeblikket, selv om byrden av PH ikke lenger er tilgjengelig, har Hanoi PH fortsatt sin verdi. Hanoi PH skiller seg ut takket være sin søte, klare og fyldige buljong, takket være at den blir putret fra oksebein, servert med seige nudler, tilsatt litt grønn løk, chiliedik, grønne grønnsaker. Når du spiser en gang, vil du aldri bli i stand til å glemme. 2. Sammenlign Hanoi biff nudelsuppe og NAM din biff nudelsuppe. NAM din biff nudelsuppe, på overflaten kan det være vanskelig å skille fra Hanoi biff nudelsuppe. Men hvis du smaker på den, vil du umiddelbart oppdage at NAM din biff nudelsuppe har en mye mørkere buljong, fordi den er krydret med fiskesaus. Når det gjelder buljongen til Hanoi PH, vil den være klarere på smak og mindre fett. Hanois nudler er tynne og myke. Men når nudlene er bare gjennom kokende vann, er de fortsatt seige, men ikke knust. Når det gjelder NAM dins PH, vil nudelen være større og tykkelsen moderat, fordi nudelen er belagt og kuttet for hånd, så nudelen er mye større enn Hanoi-nudelen som er skåret i skiver. 3. Instruksjoner om hvordan du lager biff nudelsuppe med Hanoi-stil. Hvordan lage Hanoi PH med krydderpakker? Forberedelse 50 minutter. Behandling 120 minutter. For
4-5 personer. Ingredienser for matlaging av Hanoi PHO med krydderpakker. 1 kilo oksebein. 150 gram oksekjøtt. 150 gram oksefilet. 1 løk. 1 pakke oksenudelsuppekrydder. Ingefærpulver. Krydder, fiskesaus, steinsukker, salt, pepper. Trinn 1. Forbered ingrediensene. Du vasker 1 kilo biffbein i en løsning av salt og eddik for å eliminere lukt. Deretter legger du den i en gryte med vann og tilsetter 2 gram ingefærpulver. Vent 5 minutter til å koke og skyll igjen med kaldt vann. Trinn 2. Kok buljong. Ha i en kjele med 2 liter vann, ha de kokte beinene i, og la det små koke på svak varme i 2 timer. Husk å skumme skummet på overflaten. La vannet avkjøles helt, legg deretter i en gryte, 1 pakke biffnudelsuppe, 150 gram oksekjøtt og tilsett 300 ml vann. Fortsett å småkoke i 1 time. Ta så ut alle, smak til med henholdsvis 2,5 t steinsukker, 1 t salt og 2 t fiskesaus. Når biffen avkjølt, skjærer du kjøttet i tynne skiver. Når det gjelder biff, skjær den i tynne skiver. Hell nudelsuppen over det kokende vannet, og ta den deretter over i en bolle. Deretter legger du på toppen av den biffbelagte delen, skivet biff, løkhode, skivet løk. Til slutt heller du over den kokende buljongen. Så du kan nyte Hanoi PHO. Trinn 3. Ferdig produkt. Når du ikke har for mye tid til å lage en fantastisk bolle med PHO, er det beste valget å lage Hanoi PHO med krydderpakker. PHO tilberedes raskt og med færre trinn, og deilig, rund og full av smak akkurat som den originale foen. Nyt! PHO-smaken velduftende, stimulerer smaksløkene, biffen moderat mør, buljongen søt og deilig, den deiligere når den serveres med urter og dipsauser. Hemmeligheten bak å lage deilig Hanoi biff nudelsuppe. Hemmeligheten til å ha en god kjele med buljong å småkoke biffribba, oksehale eller biffbein. For å gjøre buljongen mer naturlig, kan du ha i et stykke sukkerrør for å skape en naturlig sødme. Kjøttet og senene som fester seg rundt beinet, bør ikke filtreres for nøye, fordi det vil miste den naturlige sødmen. Rørbein ofte vond lukt, så du må deodorisere dem grundig for å unngå lukten. Hanoi biff nudelsuppe vil miste sin karakteristiske smak, uten krydder som kanel, anis, kardemomme. Forhåpentligvis vil delingen fra McDonald's podcast hjelpe deg med å lage deilige tradisjonelle Hanoi PHO for å underholde familien din og dine kjære. For mer detaljert informasjon om hvordan du lager asiatiske eller europeiske kaker, vennligst legg igjen informasjonen din i «Registrer»-knappen nedenfor. For gratis konsultasjonsstøtte. Takk for at du lyttet og følger denne McDonald's-podcasten. Jeg ser deg, hør, de neste videoene. Med vennlig hilsen. McDonald's-podcast. 6. april 2023.